du spent? Ja, det er klart. Klar, far? Det er en flygetur. Sier du, klar til en flygetur, sier jeg. Er du klar å flyge, far? Jeg tok på meg vikinghue, og nå ser jeg fått ny trener, altså. Ja. And I'm wondering where'd you get that cold, cold heart? Setting me free, sign my release. I'm tired of being alone. You can give me bedtime, tell me what I do. Come always get a hard time on you when it comes to you. Saying things that you didn't have to. Come always get a hard time on you when it comes to you. You only get one life, this I know. I wanna get my licks in now before I go. Fire of love, the dead and cold. Go satisfy the hunger in my soul. You can give me bedtime, tell me what I do. Come always get a hard time only when it comes to you. Saying things that you didn't have to. Come always get a hard time only when it comes to you. Var det sånn det var når dere var her? Ja. Det var Fjosa. Det er låst fransida. Ja. Er det det? Kan godt hende det. Det er mye låst fransida, Golga. Nei, ikke det. Hva er dette for et hus? Det var Karsten sitt verksted. Jeg dreide med. Jeg sto og så med en sånn boremaskin, eller sånn boredrill, og sveifte og så drille. Og så dreide han stang til lysakollen. Jeg tror mor har lagt seg til hvile her, jeg. Nå kan du så prøve senga. Hva er det plass i dette? Det var Fjosa. Det er Fjose. Ja. Vil du se Fjose, far? Det. Kjenner du igjen her, far?
Nei, jeg kan ikke si det. Dette var fjoset. Ja, det så ikke sånn ut da. Ja. Nei, jeg var ikke oppe på enda. Hva som er her? Det var noe fjos der, men... Fjos, ja. Ja. Ja, er det geiter? Hva var det som var her før? Det var huset vårt. Der gikk vi inn, og så her var stedet. Nå er det en badestamp der ute. Det hadde kjøkken og stova som om bad. Dette huset var der når dere var der før. Der var badet. Der var badet. Hva sa du badet? Ja, en svær omme med en svær koppertank som ble fyrt opp, og så det var. Var det bad for alle det? Et bad for alle? Ja, for fyrt opp karsild. Karsild lørdag. Har du vært og sett på? I like the way your sparkling earrings lay against your skin so brown. And I want to sleep with you in the desert tonight, with a billion stars all around. 'Cause I got a peaceful I know you won't let me down. Jeg kom ikke på hva det heter. Men noe er at det skulle heise båten en gang. Og så jeg var oppe i båten, og så røyk den ene så på. Trodde det ikke. Er det hamp eller noe sånt? Ja, kjærehamp. Kjærehamp. Ja. Er det høydølen det? Og så, heldigvis var han ikke kommet så høyt opp. Så stakk de ned igjen, og Frida og så en reservjenten, de sto og sveifte. Jeg skulle fylt meg opp på, altså. Og så stakk de ned igjen, så fant han et tau som tredde rundt båten og så. Ja. Han var øyeblikk når han hørte det, at den stoppet. Ja, det tror jeg. Heldigvis så gikk det så fort. Hva tid er vi her? Hva årstall tror dere? Nei, det er når vi bygde her i 1905. 1905, ja. Som hjulsekker og stappte forskjellig, så var det også fendere. Så sa jeg at det må du klippe opp, for det blir fine fylltepper av det. Og så fikk jeg noe sånn teiskjedei og sånn, og så klippte jeg det opp på det der. Og så... Det er vefte du med fyllryre, eller? Ja. Ja. Tøft. Sånn så breie 70 centimeter breie. Eller rundt om 10 meter. Ja. Så var det satt jeg oppe her. Der var det mest ord når sjøen kom. Hvor høyt oppe er det der? Hva? Høyt oppe er det der? Ja, da kan du se når de kommer der nede. Det er ca. 10 meter der for det sjøen. Ja, da kom sjøen og tok seg. Du sprang og holdt deg bak stien der? Jeg sprang opp der, jeg. Ja. Du ser, der stod onkel Leif i den dagen. Ja. Og så var han på veien ut. Ja. Og så stod mor og de andre kvinnfolk oppe der, og Leif der. Ja. Og så ventet han skulle komme nærmere. Ja. Og så stod vi her nede, og så økte han på med sjøen. Ja. Og så sa jeg, den kommer deg opp på her. Nei, det hadde så mye bedre. Men jeg sprang opp der, jeg. Ja. Og så kom han. Da skulle de andre springe, altså. Og de stod og holdt jernleidere der. Altså 3 til. Ja. Og det var ikke store hold seg, og så stod de med sjøen like oppe og nærmere. Og jeg stod der oppe i den andre. Det er et ljos der ute
som du ser fra der du bor. Når du redd og alene, da det ikke slik du tror. Det ikke slik at ingen en tanke for en liten som ligger der så alene og redd og lengtar fram mot morgen til ljus og vind og ved og skræmmes av det mørke store skumle. Og det ikke slik at du ikke er en beste venn. Nei, det ikke slik at du ikke er en beste venn. På vei opp til 4. Der går du bak, Kolbjørn. Ja. Ja, det ingenting som sviver rundt der. I krigen så var det bare 48 ruller, men det enda mer trovisst. De var nok større. Så var det bare 16 igjen. 48 heter det da. Og så hadde de kledd i bare untonitt. For der fyret hadde vært slukt og resten av de. Så kom det en arbeidslag ut. Det tyskerne hadde gått. Det hadde engelsk fly som skjøt på fyret. På slukkene. Så linsene var overgått. Så var det kommet ut helt nytt linseapparat. Da så ble det sett, og akkurat den 1. februar, da ble fyret tent, på første år etter krigen. Og da akkurat da begynte solskyttfiske. Da var det akkurat som en by. Og da var det akkurat som en by rundt her. Og stoppet av. Sier du det? Og når vi stod her, så kunne vi se de lyste, og når det mørkt, så kunne det lyste opp Sunnmørsfjellet. Sier du det? Da var det sterkt. Og så den første farmen var rundt der, og så skulle han reiste i land og skulle hjem igjen med hurtigruter. Ja. Så vi hurtigruten inn i landet og brent. Og så stoppet linsa akkurat imot hurtigruter. Ja. For det at jeg tenkte meg for at du skulle se etter. Old man, and she won't have to worry. She'll dress up all in lace and go in style. Late at night, a big old house gets lonely. I guess every form of refuge has its price, and it breaks her heart to think her love is only given to a man with hands as cold as ice. So she tells him she must go out for the evening to comfort an old friend who's feeling down. But he knows where she's going, yeah, she's leaving. She is headed